Jaggu. Det får du si. Oi, jøsse, det var spennende. Nå svømmer din til deg selv, gitt. Vi ser da. Ta pinnen, du. Åh, irriterte meg at ikke jeg fikk se skuddet, men... fytt, det var spennende, så. Oi. Det er sjeldent jeg har hatt så mye adrenalin. Var det to bever her? Nei. Ja, den som dukket opp inni der, var det samme? Ja, det var samme. Å, herregud. Det ble noe helt satt ut, for plutselig så var det en helt annen plass. Ja, så jeg skal ta den. Jeg må... Åh, du har kommet litt følgende. Hva tror du det? Bare gi meg pinnen, du. Jo da. Det er skuddet. Akkeskudd. Det er som en sill. Det er bra. Ja, er du fornøyd? Selvfølgelig. Det begynner å bli hverdagskost for deg der. Ja, vi gjør det. Begynner nesten å bli litt for lett. Jeg gjør det. Altså, så jo fort gikk også. Jeg må lete oss hjem. Ja, det er nok bare krempetekninger, gitt. Ja, hvis den stikker nå, da har vi i hvert fall på film at det... Da har vi altså fått en svær og fin børre. Børre bever. Er du? Som du kan se er rimelig svær. Med Annette som skytter. Og kjeven er helt løs. Den skulle satt nok der den skulle, gitt. Så nå er klokka 19.53, da har vi kommet hit for kanskje 10 minutter siden, kvarter. Så vi satt og ventet, men det så noe før vi kom hit. Du ikke da? Jo, hele veien. Hele veiden. Kommen opp nesten på siden av meg, men der var det for mye kvist. Og så var han ut igjen, og så lå han på grunnen av, og da tenkte jeg at, ja, det var ikke rett annet. Da skytte bever i vannet før. Ja. Ja. Det er tredje året her, så... Ja, ja. Nei, men det var flott da. Da får vi håpe vi ser noe mer spennende på turen hjemover. Kan vi avslutte med litt idyllisk stemning her. Ja.